Karin Sveen, forfatter, mener i hvert fall at det er noe som ligger og lurer her. Og hun er en av mange norske bidragsytere til Riksteatrets splitter nye kabaret, som nå farter rundt i landet. Den heter noe sånt som «Er ikke det ene, så er det det andre», eller «Badekarret som ble vekk». Og her kommer Inge Jakobsen og Svein Haagensen kort før opptak i studio. Nei, god dag, enkefru Larsen. Dette var jo riktig hyggelig av dem. Fru, bare fru. Ja, god idé å kontakte pensjonistforeningen til dette TV-innslaget, synes du ikke jeg? Skal bare ha visst. Jo, da vi synes det var en glimrende anledning til å... Til hva? Ja, til å være med da, på en måte. På en måte? Å, de smiler så lurt, fru Larsen. Jeg har vel ikke tenkt å finne på noe nå i siste øyeblikk, hva? Finne på noe, jeg? Ja. Det var da for noe? Nei. Nei, dette her kan bli riktig artig, det. Ja, ikke sant? Det var jo din idé, jo. Ja, visst. Penger har jeg jo allerede fått for det. Du, vet du at 500 kroner, det er det jeg har inn å leve for, jeg, når husleie og lysregninger og medisiner er betalt. Ja, da blir det jo litt ekstra på dem, da. Litt? Ja, ja, det er jo bra at jeg er fornøyd med honoraret. Men la oss nå ta en ting av gangen. De skal altså spille pensjonist. Minstepensjonist. Ja, de skal altså spille en minstepensjonist. Ja, det er jo det jeg er. Men poenget er at de skal spille det, ikke sant? Det blir jo noe annet. Åh, ja, så gjør det. Skal det være med en største pensjonist, så streker jeg. Hva sa du? Jeg sa bare et ord som jeg tror ikke du har hørt før. Nei, ja. Nei, ja, det blir bare dem på scenen, ja, altså meg. Vel, la oss repetere litt, fru Larsen. Tore, kan jeg få stokken av deg? Takk skal du ha. Ta denne stokken, fru Larsen. Stokk? Det er ikke noe veiene, beina mine. Nei, nei, men lat som det er det. Det er viktig å appellere til folks følelser, vet du. Særlig de yngres. Og så kan du stå der, ja, og så kan du gå over til kamera 3 her. Hinke deg fremover. Nei, unnskyld meg, fru Larsen. Men du må hinke, vet du. Støtte deg på stokken, ikke sant? Kromme ryggen, skjelve i knærne, og så se ned. Plastposen, Tore. Takk skal du ha, men glemte jeg. Sånn, så tar du den i den andre lanken. Og så har du jo akkurat vært på samvirkelaget. Så sleper du på den tunge bæreposen, ikke sant? Slepe på den tunge påsa. Mm. Vet du hva jeg pleier å ha i denne? Nei. En liter skumma, et halvt brød og en boks med kattematt. Uff da. Den med kattematten, den er til deg, den da, stakkar. Til meg? Er du gæren, da? Jeg har bare lest det et eller annet sted, at eldre ikke har råd til annet enn hund og kattematt. Men jøssen, han tror du det er så billig, da? Nei, det blir vel litt dyrt i lengden, det, ja. Si meg en gang, synes du det var råflott av meg å holde mannen min i livet også, eller? Nei, jeg mener bare å si at det må jo være koselig å ha katte. Det er jo ingen sak. Nei, da, det er ingen sak å bli gammel når man bare har en katte. Du, nå tar vi det hele en gang til, fru Larsen. Og så gå nå på med kromrygg, va? Vis hvor jævlig det er å bli gammel og blakk. Husk, du har allerede fått betalt. Åh, det var ikke meningen det, altså. Jo, jo. Jeg mener bare å si at det kommer til å gjøre seg kjempebra med en ekte pensjonist, ikke sant? Sånn, få opp farta nå over hit. Over hit. Sånn. Nei, dette holder ikke. Nei. Dette er tross alt alvor, fru Larsen. Tenk på de gamle sak, hva? Du, tenk deg et gammelt hjem, nei, et hvilehjem, mener jeg. Hvor reglementet står oppslått til pensjonærene. Le ikke i utide, husk en god latter for lenge livet! Fy da, fru Larsen, jeg er en feil gammel dame. Ja, men du, hold på den, da. Du, den er helt suveren. Den kommer til å gjøre seg kjempebra. Litt over den, kanskje, men helt flott, hold på. En skuespiller kunne i hvert fall ikke ha gjort det bedre. Nei. Skal jeg gjøre for noe nå? Tja, vi kan jo for eksempel få inn en benk her. Tore, kom med benken, du. Du vet jo at eldre mennesker, de sitter ofte på benker i parken mens vi andre arbeider. Ja, dette her er jo, det er jo helt typisk for eldre, det, ikke sant? Og fru Larsen, gi meg nå en herlig lekse, hva? Smør på alt det du orker. Husk, det er nå du har sjansen. Synes du det er å smøre på det, ja? Når jeg mener at det skal være lik pensjon for alle? Ja, det er fint, fru Larsen. Ta to kjæringer, for eksempel. Den ene har vært gift med en riking, og den andre med fattiglus. Begge så har hun født unger, ala dem opp og tørka møka av dem. Hvorfor skal da den ene ha mer enn den andre? Mm. Har du tenkt på hvordan dette programmet skal slutte? Tja, vi har jo blitt enige om at jeg skal gjøre et intervju med deg her på benken, ikke sant? Og så kan du for eksempel avrunde eller med å reise deg og nikke til publikum, og så... Kanskje du takker fordi at du fikk være med som representant for pensjonistene, eller noe i den duer? Ja, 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 vi finner vel alltid på noe. Det skal jo ikke være så stivt. Nei, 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 nei. Men du, nå går vi i kantina og får oss en bedre mat, da. Ja, det er fint. Du, og så stiller vi til opptak klokken 8, va? Ja.